Hvordan er det egentlig å være sammen med en kjendis? Jeg skal finne ut av hvordan det er å være dama til flere kjente norske menn. Og akkurat som dere så har jeg noen kriterier man må oppfylle for å være en god kjæreste. Er han for eksempel handy? Fordi du har jo sparklet deg. Ja. Er du handy? Er det handy å kunne sparkle? Ja, bare man kan noen sånne små finesser innen håndverk. Kjempebra. Er han kjærlig? Du har vært veldig hyggelig og veldig snill og veldig livatt og morsom. Ja. Og er han snill? Nei, du er dama mi. Du må lage kaffe. Nei da. I dag er jeg dama til Sigurd Vongraven. Sigurd Vongraven er mest kjent for å være vokalist i bandet Satyricon. Han driver ikke bare med black metal, han produserer også vin, sammen med vinprodusenten Luca i et av de mest fasjonable vindistriktene i Italia, Piemonte. Sigurd stiller veldig høye krav til seg selv og til de rundt seg. Jeg er virkelig sånn nazi i forhold til bandet mitt på det, liksom. Det at jeg har denne greia at hvis jeg ikke har lyst til å virkelig gå grundig til verks i noe som er veldig viktig for at ting skal bli bra, så sier jeg til meg selv, hvem er det du egentlig tror du er, liksom? Forholdet vårt, det starter her på bandøving med Satyricon. Altså, jeg gleder meg, men jeg er litt nervøs. Kan dere spille Tears in Heaven? Neida. Det er sikkert litt sånn feil ord, men ta det fra en som kommer altså, utenifra. Dere er så utrolig flinke. Ja, men det er hyggelig det, Lime. Det burde vi jo være. Vi bruker mye tid på å ikke bare opprettholde et nivå vi har kommet til også, men å prøve å finne et eller annet annet nivå. Er det mange damer som har fått vært med i studio? Si nei nå, please. Det er meg. Si nei nå, please. Ikke for å legge noen føringer på svaret. Nei, nei. Nå kommer det nok et blinkskudd fra meg. Og det er at for når du øver, så står du helt stille. Så all sånn der kasting på hodet, alt det der er show, liksom. Nei, jeg vet ikke om jeg er enig. Jeg skjønner hva du mener, men det er et veldig legitimt spørsmål. Men det er... men det tar jo på noe helt sinnssykt. Og så er det litt andre formål når man er på øving. Så noen ganger så er det gjennomkjøring bare for å sørge for at låtene ligger sånn latent i fingrene hele tiden. Headbanging og alt det rundt da, det er ikke noe som fremhever presisjon. Det er vel heller mer en øvelse å lære seg å gjøre det uten at det går utover spillingen. Ja. Har du vært i Frankrike? Nei, eller jeg har vært i Frankrike før. Ja. Gilles er fransk. Er du fransk? Ja. Snakker du litt fransk, eller? Jeg kan si «Je m'appelle Livet». Jeg heter Livet, og «Monsieur Pavre», det betyr bare «men det er ikke mulig». Hvis jeg hadde tatt deg med til Italia, ville du kunnet klart deg på italiensk da? Jeg kan si «nei, jeg hadde ikke klart det». Jo, litt kanskje? Ja, litt. Ja. Hinter du? Ja, jeg synes du skal bli med en tur til Piemonte og se hvordan jeg lager vin. Vi skal betale. Vil du det? Ja. Kan jeg kalle det ferie? For meg så blir det jobb, og for deg så blir det... Jeg kaller det ferie. Ja, for deg så blir det ferie. Skal vi ta en låt? Du har lyst til å prøve ut den headbanging-følelsen selv, eller? Hva skal jeg prøve å headbange? Ja, så om du klarer det gjennom en hel låt, for eksempel. Nei. Ikke? En halv låt, da? Ikke le av meg. Nei, så... Da dreper jeg dere. Neida. Vi frykter at du skal drepe oss. Vi vil ha det redd. Musikk
Jeg har blitt megafan. De jo ikke skumle i det hele tatt. Det ingen av de som drikker blod, eller ingen som sover i kiste, eller... Og nå skal vi plutselig på sofistikert vinferie til Italia. Dette helt sykt. Jeg så glad. Og ferie, det jo liksom, det jo det beste i alle forhold. Da kan jo ingenting gå gærent. Jeg tror kanskje vi må stoppe på et eller annet varehus, ja, fordi her kommer det ikke noe bagasje. Nei. Kjempebra. Jeg skal på sofistikert vintur. Bagasjen borte, og dette det jeg har. And are you absolutely certain that... Absolutely certain? No, but 99%. Okay. Right. Okay. Det som har skjedd nå, det at jeg har fått bagasjen min, men Sigurd, han har ikke fått sin. Og han får den ikke før i morgen. Nå tror jeg han veldig, veldig grøtt. Spør jeg hvorfor ikke min bag her, og så sier han at... I don't know. Så bare sånn hele holdningen og sånn lite serviceinnstilt, synes jeg. Jeg har jo liksom ikke toalettmapp engang, sant? Så... Krysser fingrene på at den kommer i morgen. Ja, hvis han ikke kommer i morgen, så må jeg dra på en døv shoppingrunde i Alba. Det har ikke dratt til Barolo og Barbaresco for å handle boksershorts, liksom. Jeg vil ha sånne, Sigurd. Ja. One. Det jo kjempegøy. Det liksom det mest romantiske man får. En rose i bilvinduet. Ja, det var det jeg altså skjønte at du tenkte. Nei, det var nydelig. Jeg skal ta den med, jeg skal inn til Luca, til han vinmannen din. Ja, kan vi gi den til Luca i kveld? Tror du han blir charmert da? Jeg tror han blir, han flirer og så rødmer han litt. Er det sånn? Nå skal jeg lite meg inn til Luca. Herregud, så var det en nydelig liten by. Norwegian. Ja, si at du har kjøpt den i Norge. Hospitality. Ja, si at det er Norwegian rolls. Så... Let's see. How are you? I'm good. This is Live. Nice to meet you. Live, I bought this for you. Norwegian hospitality. Thank you. Thank you so much. Thank you. Hey, bop, bop. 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 Hey. Katta, det mega tidlig. Men jeg kom på i natt at Sigurd har jo ikke noe av det han trenger, sant? For han fikk jo ikke kofferten sin, og da tenkte jeg som så at som dame hans, at jeg må dra ut og kjøpe det aller nødvendigste. Tenkte jeg. Det virkelig helt utrolig tidlig. Det jo flott å være her, så jeg veldig glad i italiensk musikk. O sole mio, cada monica, la camoni, americano, americano, bala bala bala, pa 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 p
jacuzzi, supermercado. Do you know? Bueno, ass. Jeg fant alt det jeg skulle ha. Eller det kanskje... Jeg vet. Det på en måte det teiteste, men det det minste en ren truse. Short. Lyser jo ikke Man of Darkness av det trikket, men... Nå var det ikke Oslo City jeg var på heller, for å si det sånn. Jeg mega fornøyd. Gleder meg til å gi det til Sigurd. Han sitter og spiser frokost, så jeg skal gå inn der og... Ikke overraske, men glede, forhåpentligvis. Hei. Hei. God morgen. Jeg har en overraskelse, eller forhåpentligvis bare en påse full av glede, siden du ikke fikk kofferten din. Så tenkte jeg... Hvor har du vært den? I byen. I Alba? Ja, i Alba, ja. Og jeg tror kanskje ikke det blir... Du har prøvd å forstå klesmaken min på en dag, altså. Ok, det blir spennende. Jo, man ser på dette. Det ikke så verst. Nå skal jeg ta det... Det jo en shorts. Den jo helt blå. Og så det... En t-skjorte, som jeg vet ikke. Det var det eneste de hadde. Du har vært på en bensinstasjon i Alba, da. Nei, ja, det var jeg først. Jeg vet at dette tøyste, men det var det eneste de hadde. Den var ren. Den var fin. Det noe sånn jeg ville ha kjøpt uansett. Tannbørste. To, faktisk. Deodorant. Krem til fjeset. Oi, det var omtenksomt. Det til fjeset også. Ja. Takk skal du ha, Liv. Vi får håpe at tingene mine kommer snart. De sier at... Jeg tror du kunne gått til det hvis det ikke dukker opp, liksom. Jeg går heller det samme som jeg reiste med i går, enn det gjør jeg nok. Men i dag... Først skal du jobbe med Luca. Mm. Og så skal jeg få være med på... Bli med og smak min kommende årgang Langrosso. Ja. Bli med ute i vinmarken som Barolo min kommer fra. Herregud, det veldig flott. Ja, jeg håper det. Ja. Jeg håper det. Du var den første mannen jeg møtte som sier bli med ute i vinmarken. Og på, ja, det veldig flott. Ja, men det gleder jeg meg til. Ja, det blir bra. Herregud! Men jeg lurer på, var det sånn at hadde de bare ekstra large? Nei. Eller synes du at jeg feit, eller synes du jeg muskuløs? Nei, ikke det large? Ja, dette ekstra large. I bought him a t-shirt. Ok, good. Åh, jeg må gi deg en klem, nå ble jeg så glad. Du er jo så fin. In rock and roll, we call this backdrop. It's behind the drummer. Ok. Kjempefint, herregud, jeg er jo rørt. I'm so glad he's wearing the t-shirt. I was afraid he wouldn't like it, you know? So the reason why I'm wearing this is because I like it a lot. It has nothing to do with the fact that I just showered and... Yeah, yeah, whatever. Okay. Der kom kofferten din! Eller var det det hun sa? Ja, men hvordan skjedde dette? Did you see them pick out the bag? No. Spørsmålet t-shirtet her ryker nå, på en måte. Drit i det, du er så fin. Dra og går det, du. Jeg, ja. Ja, men den er jo, skal jo bare jobbe. Ja. Ciao! I go and... No! Okay. No! So, what are you gonna do today, you and Sigurd, first? We try the two wines, the Barolo. Yeah. I work a lot for the wines, yeah. But I need also the help of Sigurd for the two wines. Bare det å ta på seg rene sokker er en undervurdert glede. Og jeg synes, vet du hva? Altså, du er kjempefin i svart. Men jeg synes du var så imma fin i den t-skjorta. Det har ikke noe å gjøre med at du har vært ute og kjøpt den selv. Nei, jo, altså, jo. Det er snart. Ha det! Ciao! Balle spørsmål. Altså, si feil ting. Fordi... Jeg vet ikke, Sigurd kan være litt sånn... strikt.
Unione nero di vongraven. Der du, there's you, Luca. Yeah. And what's the biggest difference between these two? Are two completely different wine. Yeah, because this is a Barolo and this is not. Yeah. Don't ask before you read. A good part of the most fruity barrel of our cellar. This give more elegance, but also drinkability of the wine. Vongraven. Det noe du har funnet på selv? Nei, jeg heter det. Det det mamma og pappa. Men det så flott navn. Jeg skjønner ikke, eller hvor kommer det fra? Det kommer fra Trøndelag. Gjør det? Det høres mer sånn Transylvania ut enn... Jeg møtte Nils Arne Eggen i fjor vår. Og så han hilste vi. Og så sier jeg Sigurd, og så sier han, noe mer? Så sier jeg Sigurd Vongraven. Åja, så du fra Orkdalen, du? Er det fra Orkdalen det fra? Tenk hvis du hadde hett Nilsen, eller noe sånt. Det hadde ikke vært så kul og bare rolig da. Skal vi gå inn og prøvesmake litt, da? Ja, vil jeg gjøre det. Herregud, det fra Orkdalen. Jeg vet jo hvor Orkdalen er. Maybe Levi wants to be the first Norwegian to try the next vintage of Alianza. Yeah, great idea. Yes. Thank you. For det blir på en måte sånn at du får ta avgjørelsen på om den er good to go, da. Jeg tør ikke, jeg er kjempenærmest. Jeg er enig om at den lukter veldig godt. Den lukter veldig godt. I'm not drunk, I'm just nervous. Ikke se på meg, Sigurd. I think it smells of berries. Yes! Bravo! Good. Bravo. I wanted to say that from the start. But I didn't it takes time to build confidence. Yes. Jeg har alltid sett for meg som black metal folk. Men dette er du sikkert vant til. Sånn. Du vet folk som ikke kan om det, ser for seg en ting. Mm. Det er jo SF. Kunne du sett for meg at hjemmet ditt var malt svart, og at du hadde sånn... Noen har jo det også. Ja. Jeg er ikke en av de som har det. Ja, men det er det som overrasker meg. At jeg trasker rundt på sånn sofistikert vinferie. Det er et eller annet med at det må jo være mulig på en måte å ha to tanker i hodet samtidig. Det er noe som faktisk har irritert meg mye med en del sånn smalspor av folk i black metal. At du føler at... De nærmest vurderer hvorvidt du har en skjult agenda eller en hemmelig operasjon på gang, fordi at du klarer på en måte å engasjere deg i mer enn bare én ting. Det er heller ikke sånn at det ene nødvendigvis på en måte utelukker det andre, sant? Mm. Så er det også sånn at hvis jeg bruker en del tid i vinverdenen, og kanskje glemmer meg litt bort igjen, så kjenner jeg et sånt sykt savn da, til artistlivet mitt, som jeg kanskje faktisk ellers ikke ville ha klart å få frem hvis jeg ikke kunne bruke tiden min på noe annet også. Ja. Du er en veldig fin fyr. Jeg liker deg. Jeg liker å høre på de lange talene dine. Gjør det? Hvor er det vi skal? Vi skal til en av de ledende vinprodusentene i Piemonte, som heter Scarpa. Jeg burde besøke de
i forbindelse med den vinboka mi, fordi de en viktig og ærverdig produsent fra området som... Oi, ærverdig? Det høres veldig høytidlig ut. Ja, jeg vet ikke om det høytidlig, men det en viktig produsent. Du behøver ikke å altså, spytte og sånn når du smaker vin, men husk på at de lager mer enn 4 viner, da. Sånn at du må kanskje moderere størrelsen på slurkene dine. Det inn her vi skal, kanskje? Jeg venter her, ja. Ja, det kan du gjøre. Nå har jeg planlagt feil. For nå viser det seg at vi skal på vinsmaking først og spise etterpå. Altså i mitt hode så var det kombinert. Så jeg egentlig skrubbsulten og alkohol og tom mage går veldig dårlig. Og opp og til så må jeg te meg ekstremt pent. Sigurd skriver noen vinbok, så det noen research og noen viktige forbindelser og sånn. Det veldig hyggelig, tror jeg. De lager veldig bra vin, så det blir sikkert veldig ordentlig. Jeg har bare flip-flops. Det kanskje ikke riktig sko og tøy? Hei, du må gjerne ha det. De var veldig pent kledd i. Jeg skulle tatt på meg dress. Nei. Telefonen din. Og du perfekt for meg å reise på tur med, Sigurd. Takk. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing the... We're going back to Alba. And then we are doing something, I'll figure out something fun to do, just me and Sigurd. Okay. Hun sa det på en måte at hun fikk sånn flau latter, hørte du det? Åja. Jeg gidder ikke å begynne å forklare det, for det for vanskelig. Ja, det best at du ikke gjør det. Oh nei, hun er vulgære norsk, ja. Vi skal prøve å organisere noe morsomt. Bare jeg og han. Ja, sånn, ja. Skjønner du hva jeg mener med nå om å ikke ta så store slurker? For dette er alle vinene de har. Skal vi prøve alle de? Ja, men prøv en del da. Men en dårlig flaske, det skjer. Det er ekstremt vanlig. Det blir liksom som en dårlig jordbær i en kurv. Ja. Sant? Sigurd er veldig inkluderende, synes jeg. Han prøver å lære meg dette, sin person. Jeg er ikke så god, men han er så snill, for han forklarer det som jeg liker. Han gir meg sånne barnebilder. Det er kanskje litt barnslig, men han har skjønt at det er sånn jeg må ha det. Så so maturationsprosessen er typisk 4 år? Ja, det er rullet her. 3-4 år for Barbera d'Asti. Jeg står litt døft, ja. Det er så innmari mye prating, liksom. Sigurd snakker bare med en dame. Jeg blir bittelitt sjalu. Jeg må drikke mer. Det var veldig gøy på vinsmaking og sånn, men nå... Men nå har du finnet på et eller annet kødd. Det skjønner jeg selvfølgelig. Vi skal kjøre Segway! As we enter, come the critic upon the biggest adventure. Must be dementia that you ever thought you could touch. I could ditch you. What's the addition? You be jam rock, the lyrical official. Dette klær nok henne bedre enn meg, men ok, jeg skal være sporty om det. Men jeg liker det ikke. Jeg synes at livet har voldsomt glede av å være en klovn, da. Sigurd, det er kjempegøy! En stopp. Det er virkelig utrolig morsomt. Ja. Yes! Han er sånn andefar, og vi er sånn gåsunge bak. Ja. Yeah.
Se på teknikken, Sigurd. Det går mye fortere. Fy faen, det ser helt jævlig. Look at her style, huh? She's got some flair. Du har på en måte sånn Leif Juster kroppsspråk med knærne. Akkurat som med motet ditt, så gikk knærne mer ut, og det ble mer og mer sånn gampete. Og jo mer klovnete du så ut, desto mer gøy synes du det var. Ja, ja, ikke sant? Og det gikk mye bedre. Ja. Det her er mye vanskeligere, for nå reiser den seg opp. Neste gang man har en samtale og kjenner at som du kjeder deg, så kan du bare gjøre sånn her. Bare, riktig. Ok. Jaha. Ikke begynne å gråte nå, men liksom, vår tid er jo snart over. Vil du vite litt... Hva dommen er? Ja. Ja, får høre. Okay, det første er veldig fint. Du er en alfahann. Det er veldig flott. Ok. Det er veldig sexy å være alfahann, så nå fikk du egentlig sexy også. Du er veldig omtenksom. Trygg å være sammen med. Du er litt omstendig, Sigurd. Ja, det er riktig. Skal jeg forklare hvorfor? Nei da. Jo, forklare hvorfor. En halvtime. Ja, fordi du er... for resonemangen din, for eksempel, kan jo være litt omstendig. Ja, for da drifter jeg og går og begynner å tenke på et eller annet samtidig. Ja. Men Sigurd kan være litt enspora. Sigurd snakker veldig mye om vin. Altså, vi er et vindistrikt, men til og med når vi kjører Segway, så speeder du og guiden opp, og så er det vin foran der, og så kjører jeg på egen hånd bak der. Der har du deg, Sigurd. Takk for det, livet. Vi tok banen opp, men nå må du gå ned. Jeg skal ta banen ned, men du skal gå ned. Det er veldig bra for rumpen. Jeg liker stram rumpe, kan jeg kjenne. Gi deg en klask. Han rister, men han skal riste litt lengre etter at jeg har slått den. Hvis du vil, bare hvis du vil, så kan du få si noe tilbake, siden jeg sitter her og analyserer deg. Du har på en måte en sånn veldig klok sjarme i den forstanden at du klarer på en måte å snu dine egne ulemper på en sånn måte at folk klarer ikke helt å bli irriterte. Du søter det bort. Du bare tar på litt krem før det går surt. Så det er veldig smart da. Det funker jo også. Kom da, så kjører vi Segway tilbake.